Her i Krokstad har vi da vandrende bøtter. Sånn er det. Hvem er inni der? Er det noen inni her? Er det noen inni her? Kanskje noen? Nei. Jeg rister på huet. Det er ingen inni der. Vi ser om det er noen inni her. Hei. Hei, og der var det noen. Hei, Noah. Hva heter du, da?